Hei sann! Velkommen, torsdag. Lovlig kort frist denne gangen her. Det må jeg innrømme. Beklager så veldig. Og da fant jeg ut at da må jeg ta noe som er sånn greit tilgjengelig i tilfelle det noen som tross alt har tenkt å løpe ut her og få noe ost å smake sammen med meg. Så det er jo tida for det her. Jeg har veldig litt sånn avslappet forhold til et rush med montår. Det må jeg innrømme. Montor er jo tilgjengelig hele høsten og faktisk frem til mai, men den er jo ikke å få i Norge sånn fra et nyttår, for da er liksom ingen som vil ha den, men den er jo like god for det. Så kanskje en av våre største kultoster er det. Han her, Montor fra Bordeaux. Det er jo en produsent som produserer en del andre ting, inkludert Conté, og det er jo litt av historien for Montor, da, eller Bachere du Odu, som han heter i Frankrike, og den her er fransk. Du kan også få en sveitsisk variant, som da kommer fra andre siden av grensa. Hvor gammel den er, det vet vi ikke helt. Ikke noen sånn sikre sånn spor på det, for å se det sånn. Men der er, altså, ordet bachevin har man på en måte kilde langt bak til både 1400-tallet og 1500-tallet. Men man har ikke noen indikasjon på at det var en ost av Montor-type, som vi kjenner den i dag, som var det bachevin betegnet, for å si det sånn. Så det tok vel kanskje sånn av litt på 70-tallet, og da påstår jo denne her familie, og her da det er et familie meieri som heter Bordeaux, vet ikke helt, som har laget den osten her, og de sier jo at de er på en måte en grunn til at Montor er blitt så vellykka. Altså, de sier jo Le Plus Titré, det Montor betyr vel det mest vellykka Montoren. Eller noe slikt der omkring, ja. Men de jobbet i hvert fall hardt og fikk den inn på hallene i Paris på 70-tallet. Og derifra har det utviklet seg til det vi kjenner i dag. Så, men jeg lovde dere både forskjeller på den sveitsiske og den franske, men kanskje litt mer historie. Hvorfor har vi Montor? Og den blir jo på fransk sier da, som har de mest strikte reglene, og så vi har en fransk ost, så er det sånn at den kan ystes fra 10. august til 10. mars, og så kan den være i salg fra når er det da? 10. september eller noe sånt, ja, og så til 10. mai. Så mens sesongen i Schweiz er litt kortere og litt mindre strikt, for å si det sånn. Den skal modnes i 21 dager, det er det, før den kan sendes ut, så kan det jo være at det finnes enkelte affinører som vil modne den litt lenger, det er noe så. Det er litt opp til den enkelte. Det er en rødkittost, altså en ost med vasket skorpe, og skorpe kan være litt sånn, ja, mot det rosa, som for så vidt en type, og mens andre er oransje og mer gulaktig og rød og litt sånn forskjellig, så det varierer litt det da. Så hvorfor har vi Montor? Og da må vi tenke litt både på geografi og litt på historie. På fransk side Conté, og på sveitsisk side, som for så vidt da er Gruyère-land, begge er Jura, selv om altså det er, og det er fransk Comté på fransk, men det er Jura, selv om departementet hvor Montor blir lagd heter Odu, altså Øvre Du. Det er en regel at
montår må produseres til minimum 700 meters høyde. Og så liksom sånn, bak meg er montår. Det var fjellet. Kanskje litt sånn skuffende, var det det? Det var ganske ordinært. Jeg hadde sett for meg en sånn topp. Det her tror du kan spasere opp, og jeg tror du kan kjøre bil helt opp hvis du vil det. Så det er jo ikke stor bragd å komme dit, det er det jo ikke, men det kan jo være, sikkert være hyggelig å ha vår der en dag. Det skal ikke se. Det er jo fin utsikt over området og dalene under, liksom sånn, så det er det. Så er det slik at det her er jo et fjellområde, og om sommeren så lager man conté. Og conté blir laget på kooperativ i bygda, og så er det garene rundt omkring som leverer, eller bøndene rundt omkring som leverer melka. Det er ingen sånn industriell conté, det er ingen gardskonté. Så, men når vinteren kom, sånn ut på høsten, så ble det jo litt problematisk å få levert melka til meieriet og kyrne, melka mindre. Derfor fikk ikke de levert på grunn av vinteren, det var en ting, og det var ikke hver melk enn du kunne håndtere det selv, så i utgangspunktet var Montor, var det noe en hette i utgangspunktet, så var det en ost til egen vinterforsyning. Så det blir alltid laget vintermelk, naturlig nok, siden det er fra august, og hvor mye vinter det er i august, altså det er jo nå det da, og frem på vårparten da, så da går de over til å lage conté i Frankrike, og friere i Schweiz. Og så er det jo da en av disse store misforståelsene som jeg leser på det her og der, som ikke helt har fått med seg forskjeller på melkebehandlinger fra Frankrike til Schweiz. Den franske er laget av råmelk, punktum. Altså, det kan ikke lages av noe annet, eller det kan jo sikkert, men da får den ikke beskyttet opprinnelsesbetegnelse som den har, altså PDO eller AOP på fransk. Den sveitsiske ser jeg mange hevda er pasteurisert, laget av pasteurisert melk. Det er den ikke. Det er forbudt, rett og slett. Så den er upasteurisert, men den er ikke laget av rå melk. Og da er det en ting igjen, melka er termisert. Og det vil si at man varmer den opp til 63 grader i 15 sekunder, eller ca. 53 grader i 30 minutter. Og det er mange grunner til at de kan termisere. Noen sier at det tar liv av de dårlige bakteriene, men ikke de gode. Noen sier de gjør det for å stabilisere melka der man ikke yster hver dag, for å unngå harskning over tid, og litt sånn forskjellig motiv for det. Det er sånn sett hovedforskjeller på framstillingsmetoder av sveitsisk og fransk montor. Så hvis du går rundt i den forvirringen at den sveitsiske lager pasteurisert melk, så er altså det feil. Så vet ikke hvordan det er i Schweiz, helt hva som står på. Jeg tror nok at det står oljetermisé. Det ville det i alle fall ha stått i Frankrike. Britene på sin hos da er litt mer sånn, de sier den upasteurisert, og de har sine ord i behold, men det gir et feil inntrykk. Ok, så da har dere sånn sett det meste om Mont-Dorn. Hvis vi ser litt her, skal vi se. Det vi da har gjort, det har varmet opp 180 grader i 20 minutter. Jeg har tatt litt prime martini på toppen. Det har jeg stående til matlaging, og så en varme. Og når du da skal spise den her, så er det jo greit å ha litt brød. Men det første du gjør er å kutte av lokket på en måte, skorpa oppå her. Bare skjerer du rundt sånn. Og så tror jeg ikke du kan bare løfte det sånn ustraffet av. Du må på en måte brette, ta den veien da, brette litt. Og under her er jo en fantastisk bleik gul ost. Det er ingen grunn til å ikke spise skorpa, det kan du godt gjøre. Så det her blir jo som en slags mini-fondue, som du kan spise dyppe brød i. Nå skal jeg ikke spise så mye brød, så jeg har ikke brød.
men du kan jo bare spise den sånn. Du kan spise den kald også. Det her er jo den minste varianten, hvor mye den ifølge forskriftene så skal, kan den ikke være mindre enn 480 gram, og her står vel ingenting om det, tror jeg. Nei, det står ikke noe vekt her, men høy sånn. Så ja, det er fint at når du varmer den, så bare la den stå i det lokket der, så slipper du at det renner ost, lekker ut og alle sånne ting. Den her har jeg kjøpt i Oslo i dag, og faktisk den billigste, den koster 199 kroner, det, så jeg tenkte at det passer jo bra. Så dere ser her at den er fransk, den er olé cru, som betyr rå melk, og dere ser at den heter under Mont, som er det populære navnet, så står det Vacherin d'Odoue. Så sånn er det. Veldig fin ost, vet du. Litt lysere her, og det er Martinin som utlegger fargen litt. Det er så godt. Det er sinnssykt godt. Og så skulle jeg gjerne hatt litt godt landbrød og dyppe den i, ja, så da gjør det enda bedre. Det er den enkleste formen for fondue det her, så du kan jo også ha litt andre ting. Så nydelig. Beklager hvis du ser ut sånn. Det gjemmer min serviett. Det er jo ikke sånn, å sitte gaffel i seg, det her med skjei er jo litt sånn snålt da. Det er jo det. Men det er godt, og det har så fin syre, og den har litt sånn en fyldig melkesmak, og passe salt, du kjenner at det er salt, men det er ikke noe sånn at du reagerer på det, før du på en måte leter etter smakene. Det er greit at dere ikke får mer av alt det her i bildet da. Og så, å spise litt av skorpa, det går fint det. Bare for å smake hvordan den er. Den smaker veldig bra. Av og til kan jo skorpe ha litt bitterhet i seg. Det har den ikke. Så smaker utrolig, utrolig godt. Har ikke dere smakt Mont, det jeg regner med. Hvis du er her inne så har du, og hører på, så har du smakt Mont. Men... Ja, vi serverte jo Mont på grillet Mont på lasarett her for 14 dager siden. Stor suksess. Jeg var litt sånn spent på hvordan det ville være å sette den på en grill, en kullfyrte grill da, om det ville brenne opp hele greia. Det var et sånn svidd treverk på utsida, men det er noe så. Den kom jo i en boks, sånn som det her, den vi kjenner. Det finnes en del andre varianter, det finnes en større variant, mer mot bryde må i størrelsen. Og så er den da utenfor der kledd med granspon, en sånn sangle, så det heter, som er sånn jump, de høvla, liksom sånn tynne, passe breie, sånn, ja, i forhold til hvilken ost det er da. Granspon som de da klær rundt osten av. Den ligger inni her på innsida av boksa, det er for å på en måte holde den sammen. Og så putter de alt opp i boksa, og så lager de plast rundt, og så sender de ut på markedet. Så sånn er det, etter 21 dager. Så ganske syteløst akkurat det, og det er enkel å lage i stedet for å drive og tulle med masse greier, og fondue, masse forskjellige oster, og vin, og sånn kirsch som du skal ha, og liksom sånn du må varme, og du skal ha sånn, så det her er ganske greit, sett i ovnen, ta plassen, sett i ovnen, 180 grader, eller 200 grader for den saks skyld, i 20 minutter, så har du det klart, skjer av lokket, begynt å spise ferdig, så kan du bruke det i 20 minutter til å skjere opp litt brød, eller litt sånn små agurka, eller hva du vil ha til, så ja, samme det, potet,
Ja, det vil jo være typisk at de bruker potet i jura, for eksempel, på garene når de spiser, det tenker jeg. Veldig mye brukt det til ost. Fra gammelt av så var jo disse rødkjøttostene, kjøtterstatning for kjøtt var veldig dyrt, så de spiste ost i stedet. Derfor så har vi mange sånne tradisjoner med poteter. Du har det i Alsace med på, i Münster, du har det i Normandie. Så. Mm. Folk synes jo jeg litt snål som kan sitte og spise en sånn her ost alene. Så. Men det går fint det. Så ja, så det er noe det. Hva drikker man til det her? Jeg har ingenting i dag. Jeg hadde bursdag i går, så jeg drakk med et lite glass vin i går, og jeg skal holde kurs i morgen, så da blir det sikkert et lite glass vin da også. Så jeg tenkte at i dag skulle jeg avstå det, men en chardonnay fra Jura ville være veldig bra, tenker jeg. Og hvis dere er nokre, ikke bare du, så kan du lete fram en magnum fra Hollé som er tilgjengelig på Polen. Ganske moden, også fantastiske viner, vil fungere vanvittig godt til den osten. Men da skal du være et par, tre, fire, kanskje. Ja, i hvert fall fire. Så det hadde jeg anbefalt, og den i Chardonnayen kan godt ha litt innblanding fra Anna Dru, som jeg ikke husker navnet på i farta, som er veldig stedegen for Jura. Men om det er en ren Chardonnay, så er det også fint. Hvis ikke du kjenner Jura som vinestrikt, så må du begynne å lære det. Det er helt vanvittig bra. Så det hadde jeg drukket til hvis jeg skulle hatt vin til. Eller så funker det med vann, eller funker med en god kopp te, selv om det flipper. Varmt. Så det er det. Da tenker jeg at vi sier at det var bra, og så avslutter vi her og nå i dag. Og takk for meg, og så er vi tilbake neste torsdag. Vet ikke helt med hva, men det skal jeg greie å komme opp med litt raskere enn i dag. Så beklager det. Så, men ha det godt!